Nåde være med dere og fred fra Gud vår Far og fra Herren Jesus Kristus. Velkommen til en kort gudstjeneste fra Røa kirke på femte søndag i påsketiden. Hvordan lever vi våre liv i tro etter Jesu oppstandelse? Og hva gir næring til vekst som individer og i fellesskapet? Det er spørsmål som vi skal nærme oss i denne gudstjenesten. La oss be sammen. Livets Gud, ved din sønn Jesus Kristus har du opprettet ditt rike blant oss. Vi ber deg, bevar oss i din kjærlighet, så vi kan bære rik frukt som grener på det sanne vintreet Jesus Kristus. Han som med deg og den hellige ånd lever og råder, en sann Gud, fra evighet og til evighet. Amen. Det står skrevet i evangeliet etter Johannes. Jesus sa, «Jeg er det sanne vintreet, og min far er vinbonden. Hver grein på meg som ikke bærer frukt, tar han bort, og hver grein som bærer frukt, renser han, så den skal bære mer. Dere er alt rene på grunn av det ordet jeg har talt til dere. Bli i meg, så blir jeg i dere.» Slik som greinen ikke kan bære frukt av seg selv, men bare hvis den blir på vintreet, slik kan heller ikke dere bære frukt hvis dere ikke blir i meg. Jeg er vintreet, dere er greinene. Den som blir i meg og jeg i ham bærer mye frukt. For uten meg kan dere ingenting gjøre. Den som ikke blir i meg blir kastet utenfor som en grein og visner. Og greinene blir samlet sammen og kastet på ilden, og de brenner. Hvis dere blir i meg, og mine ord blir i dere, be da om hva dere vil, og dere skal få det. For ved dette blir min far æret, at dere bærer mye frukt,
og blir mine disipler. Slik lyder det hellige evangelium. Jesus, han brukte i sin forkynnelse ofte bilder fra den verden som vi kan se med våre fysiske øyne, slik at hans tilhørere, disiplene og vi skal forstå Gud og hans usynlige verden. For to uker siden hørte vi at Jesus sammenlignet seg med en god hyrde, eller gjeter, med omsorg for flokken sin. «Jeg er den gode gjeteren», sa Jesus. Det var et bilde som folket lett kunne begripe. Og i dag, «Jeg er det sanne vintreet». Et vintre, hva er det? Det er ikke et tre med stamme og greiner slik vi kjenner til. Vinstokk eller vinranke er mer presise betegnelser enn et tre. Lange greiner skyter ut fra en rotstokk og brer seg i alle retninger. Greinene bærer frukt. Druer som for det meste brukes til å fremstille vin, derav navnet vintre eller vinstokk. Det er en av våre eldste kulturplanter, med sitt opphav nettopp i Midtøsten, hvor den trolig ble dyrket så tidlig som 8000 år før Kristi fødsel. For å bære best mulig må vinbonden stelle godt med vinstokkene sine, beskjære dem og binde opp greinene. Jesu tilhørere de kjente godt til bildet av vintreet eller vinstokken fra profetenes skrifter i det gamle testamentet. Der brukes vingårder med vinstokker som et bilde på Guds folk Israel. De var hans kjæreste eiendom som han stelte godt med, men ofte bar de dårlig frukt. Nå står Jesus fram med autoritet fra Gud. «Jeg er det sanne vintreet.» Som i utsagnet «Jeg er den gode gjeteren» bruker han bevisst Guds selvpresentasjon til Moses i det gamle testamentet. «Jeg er den jeg er», sa Gud til Moses. Jesus er det sanne, det vil si det virkelige vintreet, i motsetning til alle andre som måtte hevde en slik posisjon. Profetenes skrifter peker frem mot Jesus som det sanne vintreet, som gjennom greinene skulle bære rik og god frukt. All frukt i Guds rike får sin næring gjennom Jesus. Dagens evangelietekst er hentet fra Jesu lange avskjedstale i Johannes evangeliet. Den siste kvelden han var sammen med disiplene, sine venner og etterfølgere, forbereder han dem på det som skal skje etter hans død og oppstandelse. De, disiplene, er engstelige og redde når de skjønner at Jesus skal dø. Hva ligger foran? Vi kan tenke oss at de lyttet intenst, og de forstår at fremtiden den vil bli annerledes. Hvordan skal de klare seg uten sin mester og Herre, han som har gjort Guds gjerninger og vist dem hans kjærlighet? Inn i denne situasjonen kommer Jesus med trøst og håp. La ikke hjertet bli grepet av angst og uro. Tro på Gud og tro på meg. Jesu siste ord til sine venner, det er trøstetale. Framtiden vil ikke bli uten problemer, men han vil komme til dem på en ny og bedre måte. Og det er ord som de bare delvis forstår. Når vi leser denne teksten mellom påske og pinse, så sitter vi jo med fasiten. «Det er det beste for dere at jeg går bort», sa Jesus. «For dersom jeg ikke går bort, da kommer ikke talsmannen til dere. Men går jeg bort, kan jeg sende han til dere.» Påskens budskap, det er Gud for oss. Jesus gir livet sitt for oss, og han seirer over døden i Guds kraft.
Han ble overgitt til døden for våre synder og oppreist for at vi skulle bli rettferdige, skriver Paulus i sitt brev til menigheten i Roma. Pinsens budskap, det er Kristus i oss. På pinsedag kom Den hellige ånd over disiplene, og Den hellige ånd, talsmannen som Jesus kaller ham, virker gjennom dem. At vi blir i ham, og han i oss, det vet vi fordi at han har gitt oss av sin ånd, skriver Johannes senere i sitt brev. Bildet med vintreet, det er en ypperlig illustrasjon på dette livet med Jesus og i Jesus. Det er et organisk bilde. Livet strømmer ut fra vinstokken og ut i greinene. Vi i ham og han i oss. Greinenes oppgave, det er å bære frukt. Slik som greinen ikke kan bære frukt av seg selv, men bare hvis den blir i vintreet, slik kan heller ikke dere bære frukt hvis dere ikke blir i meg, sa Jesus. Bli i meg, så blir jeg i dere. Her er faktorenes orden ikke likegyldig. I dåpen og ved troen, da er vi podet inn i ham. Og når vi tror det Jesus gjorde for oss, da blir vi i ham, og han blir i oss. Det er evangeliet, påskens glade budskap, Kristus for oss. Og det er å bli i Jesu ord, han som selv er ordet fra Gud. Ren og rettferdig, himmelen verdig, er jeg i verdens frelser alt nu, synger vi. Gud, han ser på oss gjennom Jesu verk for oss. Og dermed settes vi fri fra eget krav om stadig å skulle prestere og yte vårt beste. Jeg er vintreet, dere er greinene. Den som blir i meg, og jeg i ham, bærer mye frukt. For uten meg kan dere ingenting gjøre. Frukten, den kommer naturlig når vi takker og tror det Jesus gjorde for oss. Hvilken frukt var det Jesus tenkte på? Kanskje først og fremst det at folk kommer til tro. At mennesker åpner seg for Guds kjærlighet og blir en levende grein på vintreet. Det er en frukt med verdi for evigheten. Paulus, han skriver om konkrete frukter i livet her og nå. Sitat, åndens frukt er kjærlighet, glede, fred, overbærenhet, vennlighet, godhet, trofasthet, ydmykhet og selvbeherskelse. Det er viktige frukter i fellesskapet oss mennesker imellom, og de er viktige for at verden skal tro. Ved dette skal alle forstå at dere er mine disipler, at dere har kjærlighet til hverandre, sa Jesus. Det er imidlertid ikke noe poeng å sitte og telle frukter i eget liv. Ser vi for mye på frukten, da spiser vi den som regel opp, er det sagt. Nei, frukten, den sees nok best av andre. Vi skal være opptatt av å sette andre høyere enn oss selv. Ja, vi skal kappes om å hedre hverandre. Ære være Faderen, Sønnen og Den hellige ånd, som var, er og blir en sann Gud fra evighet og til evighet. Amen. Kun være den min.
La oss be sammen. Trofaste Gud, du har lovet å være oss nær når dagene oppleves vanskelige. Vi ber for alle koronasmittede og syke. De som er isolert og som må være hjemme, alene eller sammen med andre. Vi takker og ber for alle helsearbeidere. Vi ber for smittesituasjonen nå når samfunnet langsomt åpnes opp igjen. Hjelp oss til fortsatt å ta hensyn og til å være forsiktige. Kom med din trøst til alle som er engstelige og redde for å bli smittet. Vi ber for mennesker i land som er hardt rammet, og for alle som kjemper med døden. Hold din vernende hånd over oss og hele din verden. Herre, miskunne deg over oss. Kjære Jesus, du har kalt oss til å være din kirke og lys og salt i verden. Hjelp oss til å leve nær deg, slik at vi kan bære frukt for ditt rike. Vis oss veien vi skal gå. Gi oss vilje og kraft til å gå den. Gi oss mot og vilje til å tjene deg i ord og i handling. La oss sammen be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.